vi trenger ikke å leke med noen. Jeg har deg, og du har meg. Vi skal aldri leke med noen andre. Æresord. Æresord. Ja, alt må jo ha en slutt. Men en slutt er faktisk også en ny begynnelse. Det ble en velskapt gutt. Knerten har blitt far! Jeg har blitt far! Juhu! Et nytt hjem, en helt ny lille Knerten. Og en helt ny katastrofe! Knerten! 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 Hvor er du? Beskrivelse av Knerten. Cirka så høy. 200-300 år. Bare fure. Tenk at de tre torgjentene har tatt han. Nei, det er ikke noe dukke heller, altså. Kanskje politimannen har satt Knerten i fengsel? Slipp meg fri, da. Jeg er en familiefar. Jeg må hjem og passe på lille Knerten. Savner du vennen din? Ja, Knerten er en slags pinne. Mer en rot. Kvist. Venn. Når kommer fatteren hjem? Ja, når kommer mannen min hjem, da? Jeg vet ikke. Men når man leter etter noe, så finner man av og til noe helt annet. Blir du her helt alene? Er i farta! Her kom jeg! Knerten! Det er jo ingen som er født uten familie, lillebror. Vi må finne mammaen til babyen. Knerten i knipe, fordi alle gode ting er tre. Det må du ikke gjøre, lille venn. Vent! Hei, vent litt! Au! Ikke suge på hånden min, vær så snill nå! Du, vent her, nå er det ikke morsomt lenger! Nå er det ikke gjør det!